Åge Herri og Dagny Brevik, klubbmestere på Rauma Golfklubb. Garcia har sikkert vært klubbmester en gang I sin tid da nå, men akkurat I dag så tror jeg neppe du hadde vunnet noe som helst sted. For nå det vel faktisk... Skal vi se... Du fire over I dag? Ja, jeg tror det.